timing. Trommeslager. Det alt. Min filosofi da, når det gjelder timing, jo det at alt skal gruve. Hele tiden. Og det har jo med litt musikken jeg spiller og sånn, men uansett hva du gjør, nesten om du legger av, så skal du gruve. Skjønner du? I stillheten skal du gruve. Og så... har rundt deg, skal ikke føle at du spiller et blikk. For det er en overgang inn til neste del, eller en overgang I en eller annen musikalsk del. Og det skal være noe som skal løfte opp. Ikke sant? Så et trommebrek skal gruve nesten enda mer enn selve gruven. Så og det hører jeg, I hvert fall på mine trommesene som jeg elsker, så hører jeg det hele min. Altså, breaksene bare fantastisk. Jeg sier det til folk sånn, du må være I musikken. I det du teller opp, så skal du nesten liksom på en måte være inne I strengene til bassisten. Du skal sitte mellom føtteren på keyboardisten, så du skal være I musikken. Og det er sånn som jeg hører med en gang, om musikere det eller ikke. Du kjenner det, vet du, hvis folk på en måte uttak og tenker på middagen I morgen, eller nå glemte jeg støvsug, og, skjønner du? Så man må være I musikken. Bass og tromma jo noe spesielt. Så luft da, veldig viktig. Så Jonny en bassist som bruker veldig mye luft. Og jeg har jo litt luft I trommespillet mitt, så vi har en sånn greie der hvor vi vet hvor vi kan fylle inn. Vi kjenner liksom hverandre når jeg da han legger av. Ok, da kan jeg på en måte blomstre litt. Hvis du tenker langsiktig, det å lykkes som trommeslager og det som lykkes som musiker, kanskje de største evnene var jo på en måte være å unne andre suksess. For at i min profesjon som trommeslager, så vil det alltid være noen som gruver mer enn meg. Det vil alltid være noen som spiller fortere. Det vil alltid være noen som spiller kulere, eller som har bedre time, eller whatever. Det jo en gang sånn at når du har ambisjoner til å komme en vei, sant? Så på en måte stiller jeg ganske sterke krav til deg selv. Og jeg gikk I veldig mange år og hatet trommespillet mitt. Jeg synes det var helt grusomt. Det har jeg gjort I mange år. Det var litt av grunnen til at jeg siste 4-5 årene har jobbet mye som produsent og prøvde å tenke tromma på en ny måte. For jeg var så lei av å høre på uttrykket mitt. Og jeg utrolig glad for at jeg har fått tilbake spillegleden. Nå synes jeg det fantastisk å sitte bak et trommesett. Og I mange år så, selv om trommesettet så bredt, så lå jeg der på midten. Som en sånn, jeg var liksom fastlåst I et sånt greie. Men nå på en måte embrace, altså jeg tar omkring hele settet. Og jeg angriper liksom alt. Og det kan jo skje litt på soloen min, altså det liksom... Det få ting der som ikke blir berørt. Altså, jeg liksom... Jeg synes det gøy igjen å spille. Og det jeg veldig glad for, altså. Altså, øving en ting. Men en annen ting altså, grip tak I ting selv. Og det noe som jeg liksom... Alltid på en måte har prøvd å gjort, da. Og ikke liksom sitte og alltid vende på en eller annen telefon. For det ikke alltid den kommer. Så da må man liksom på en måte ta egne initiativ, kanskje man, den musikeren kul å spille med han synes jeg spiller veldig bra, og da liksom, kan vi finne på noe sammen, kan vi gjøre noe sammen. Så man må på en måte, det krever litt egne initiativ for å på en måte komme seg videre. Man kan ikke bare sette seg ned og si at, hvorfor ingen som liker meg, hvorfor har han den jobben, jeg jo like bra som han. Altså, det mye sånn, man må bare tørre å... og stoppe litt selv.